lagkamerater under VM på hjemmebane for to år siden. Har 9,99 som personlig rekord. Kim Collins, 41 år gammel, satte pers i fjor. Var ikke så god i Doha, da ble han bare nummer 8 med 10,33. Brukbart av en 41-åring uansett, men jeg tror han kommer til å løpe mye fortere den sesongen. Så Ben Josef Meite, afrikansk mester i fjor, med en pers på 9,96 som han satte under OL i Rio. En annen veteran, Michael Rogers, 32 år gammel er Rogers blitt. Pannebåndet er fortsatt på. Han har gjort 10-11 utendørs i USA tidligere i vår. Yoshide Kiryu var på det japanske sølvlaget på 4x100 meter i Rio de Janeiro. 10-04 denne sesongen. Også Isaiah Yang i bane 8. Ble amerikansk mester på 200 meter for noen sesonger siden. Ytterst har vi Asuka Cambridge. Kalt denne japanske Bolt. Det er en øvelse som ikke er dameligaøvelse. Den er nok kanskje i første rekke satt opp for hjemmefavoriten Su Bingtian, men det er to andre asiatiske utøvere jeg tror vi skal følge nøye med på. Kiryu, bane 7. Sprang 10.04 i Canberra tidlig vinter og gjentok det nettopp på et stevne her i Japan på hjemmebane i Hiroshima. 10.04 en gang til. Unggutten på 18 år. Sonny Brown, bane 1. 10-18. Ja, så er det 20-start. Er det mannen i ytterste bane da. Asuka Cambridge. Født på Jamaica. Eller var det en annen? Nei, det var kanskje Isaiah Young. Det var nok Isaiah Young som var tidlig ut. Cambridge førte ikke med, så han kom aldri ut av blokka en gang. Gjorde ikke det. Isaiah Young som er treningspartner med Justin Gatlin. Gatlin virka rusten når han gjorde sin første individuelle start utendørs i Doha for en uke siden. Og dette er ikke spesielt mye bedre enn Isaiah Young hvis han ryker her uten å få løpt en gang. Mange som stirrer bort mot dommerne. Har nok en dårlig følelse her nå, Yang. Og får det røde kortet. Klapper. Ja, de er litt uenige fordi at de skylder på publikum. Synes det var støy fra tribunen. Applaus. Det foregår en del andre øvelser. Det kan være derfor. Det er kinesiske hjemmefavoritter i høyde blant annet, som nok kan skape litt støy på tribunen. Få problemer med å høre kanskje både startkommando og ha ren oppfattelse av skudd, da. Det kan skje det, men så Rogers var litt opptatt av det. Han hadde pekt mot tribunen og ristet på hodet og syntes det var en vanskelig start. Å få kinesiske vakter og dommere til å ombestemme seg er ikke den letteste jobben i verden. Blir vist opp, uansett hvor uenig han er. Får håpe at ikke dette påvirker resten av feltet for mye. Plass til 57.000 på tribunen her når det er fotballkamp. Det ble arrangert OL-kamper her i 2000. Og 8, så hvis ikke de er stille, så kan det være litt trøkk, som vi hører. Kiryu kan kanskje kalle han en hårfin favoritt. 660 på 60 meter inndørs i vinter. Vi har Asuka Cambridge i bane 9, som vi ikke får med i bildet her, da, som er helt ut til venstre, som er født på Jamaica, som er japansk statsborger og japansk flagg på brystet i dag. Kan fort ennå, han kommer tidlig til mål. 9,98 for mye vind i år har han. Cambridge der ute, som knapt nok syns i dette bildet bak kamera.
Der nok en 20-start. Denne gangen var det en jevnere start, vanskeligere å se hvem det var. Jeg klarer ikke å se hva det er. Kan det være at det er trykket mot blokka som hos en som utløser 20-starten? For jeg klarer ikke å se med fra min posisjon i hvert fall, hvem som er for tidlig ut her. Det var en veldig god start på Grue i bane 7, men også unge Sunny Brown i bane 1 var tidlig av gårde. Smilte litt oppgitt hverandre, flere av gutta nå. Her er Kirju. Så starter han sin oppgave å klare å roe ned publikum da. Det ble ikke så mye klokere av det. Nei, det er Grue som er først opp med armene fra tartandekket. Nå blir vist ut. Grue skal ha hatt en reaksjonstid på 0,084 her. Det er 16 tusendeler for raskt i forhold til regelverket. Det var vanskelig å se ut fra bildene, men den raske japaneren er ute. Ja, det var litt synd. Han var min favoritt i dag. Hvis jeg skulle vedda på det, satt pengene mine på han. Cambridge blir mer og mer alene ute i bane 9. Ja. Så åpner det kanskje seg en enda større mulighet for Abdulhakim Sunny Brown i bane 1. Supertalentet på 18 år. Denne gangen får det gå. Bra start av Su Bingchan for Kina. Så kommer Meite, han kommer fort, så kommer Rogers. Men det er kineseren som tar dette på 10-11, og det er populært. De har vunnet 110 hekk her ved et par anledninger, kineserne. Men nå tar de også 100 meter for menn. Og det gjør han på 10-11 i så å si vindstille pluss 0,1. Ja, det er vindstille det. Det er 10. Så blir det rettet til 10.09 blir det det. Altså, da er han bare ett tidel unna sin personlige rekord og nasjonsrekorden for Kina, som han satt under VM i Beijing i 2015. Så det må vi vel si er en sesongåpning som er særdeles bra av kineseren. Det åpner selvfølgelig døra til stevnearrangører i både Diamond League-sirkuset og andre store tradisjonelle arrangører i Europa. Da ser du det. Rogers blir nummer 2 på 10-13. Meite 10-15 på tredjeplass. Cambridge ute i den ytterste banen 10-19.